En enklere hverdag for folk flest. Frihet for enkeltmenneske. Lavere skatter og avgifter. Valgfrihet og kortere helsekø. Trygge veier uten bompenger. En streng og ansvarlig innvandringspolitikk. En enklere hverdag for folk flest. Frihet for enkeltmenneske. Lavere skatter og avgifter. Valgfrihet og kortere helsekø. Trygge veier uten bompenger. En streng og ansvarlig innvandringspolitikk. Fremskrittspartiet. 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 Når du stemmer ved et stortingsvalg, er du med på å bestemme. Når du stemmer ved et stortingsvalg, er du med på å bestemme. Hvilke 169 personer som skal sitte i Norges lovgivende, bevilgende og kontrollerende forsamling. De neste 4 årene. For når du stemmer ved et stortingsvalg, er du med på å bestemme. Når du stemmer ved et stortingsvalg, er du med på å bestemme. Stortinget skal vedta lovene vi skal leve etter i Norge. De bestemmer hvordan staten skal få sine inntekter. Og hvordan pengene skal fordeles i samfunnet. Vi skal kontrollere regjeringen. Når du stemmer ved et stortingsvalg, er du med på å bestemme. Når du stemmer ved et stortingsvalg, er du med på å bestemme.